Ja. Har du kontroll på laget ditt? Nei, det går litt for fort noen når andre stopper, men det, ja, jeg ser det. Oh, no. Men det fjord, det er veldig kaldt. Come on! Fire! High five! Love you! Let's touch the hitter! Touch it! Come on! Hvor er sikte? Så trått. Mariana! Can you take one? Yeah, you press here.